herregud, hvorfor gjør jeg dette her? Hallo folkens, og velkommen tilbake til en helt ny video her på min kanal. Hvis du ikke har sett meg før, så heter jeg Mina og er 16 år, og du har kommet til min kanal, som vi gjør ganske mye forskjellig på. For eksempel i dag så har jeg en morgenrutine i vlog-style. Måten mange andre youtuber gjør dette her, er at de midt på dagen bare går og legger seg igjen, og filmer morgenrutinen sin i en sånn der inspo-måte, ikke sant? At de bare våkner opp av alarmen, og de bare går inn, fikser seg en kopp kaffe, og lager den inspo-frokosten, og ja, dere vet det typiske youtuber-grønne. Så jeg tenkte faktisk å vise dere min ekte morgenrutine. Nå er klokka litt over 6, som er da jeg vanligvis pleier å stå. Med andre ord, denne videoen blir uten filter. Dette er min ekte morgenrutine. Dere følger meg mens jeg gjør meg klar til skole. Så ja, det er derfor jeg ser sånn her ut. Jeg har nettopp våknet. Legit, jeg har ikke gjort noe annet. Det eneste jeg har gjort nå til dag, det er å ta i linser. For hvis jeg ikke hadde tatt meg linser, så hadde jeg ikke kommet meg ut av senga, for jeg ser ikke en tøddel uten linser. Og ja, jeg vet at stemmen er veldig grugg i dag, men den er alltid litt sånn på morgenen, så hva kan man gjøre? Men ja, om du vil vite hvordan morgenrutinen min er, hvordan jeg gjør meg klar, og hvordan det er å bo på garasjen, ikke minst, så er det bare å fortsette å følge med. Det aller første jeg pleier å gjøre om morgenen, det er å sette på en musikk, og da pleier jeg bare å sette på det første som kommer opp. I tillegg til det, så pleier jeg også å bruke denne negleoljen her, bare sånn morgen og kveld. Den har jeg fått av negleteknikeren min, og han kommer til å bli skikkelig sur hvis jeg ikke gjør det. Så det denne negleoljen gjør, det er at den holder neglene mine veldig fine, og den holder neglebåndet fint. Ja, den gjør at neglene mine ikke brekker da. Nå som vi har fikset både negleolje og linser og musikk, så kan vi egentlig bare stå opp. Etter jeg har stått opp og bare åpnet vinduene og så videre for sol og alt det der, det var ikke noe sol i dag. Etter jeg har gjort det, så pleier jeg egentlig bare å ta meg klærne mine inn og skifte inne, gå på toalettet, pusse tenner og så videre. Altså ting jeg ikke får gjort her oppe. Og ja, nå høres jeg skikkelig innspo ut fordi jeg finner frem klærne mine kvelden før. Etter jeg begynte på videregående og pendler, så har jeg alltid begynt med det. Jeg finner frem klær før jeg legger meg fordi at jeg er skikkelig dårlig til å finne frem klær, rett og slett. Jeg tenker lenge om før jeg finner noe, og det har jeg rett og slett ikke tid til om morgenen. Og nå høres jeg skikkelig innspo ut at alt ligger brett, det er klart til meg om morgenen og hele pakka. Og nei, det er ikke sånn der i det hele tatt. I mean, klærne ligger der. Klare til bruk, ferdig vaska, blablabla. Men det ligger ikke brett da, og det ligger ikke sånn, å, god morgen, Mina. Det ligger sånn der, nå står du opp, Mina, og så tar du på deg dette her. Så ja, gårsdagens Mina tenkte vel at vi skulle være litt blå i dag, så da får vi bare plukke det med oss og se hva trøtte Mina i går tenkte på. Da går tur inn. Og ja, mobb meg gjerne for at jeg går inn med kroks, men om morgenen så orker jeg ikke å fikse noe annet enn det. Da er antrekk fikset, og jeg må viske litt på grunn av resten av familien mitt sover. Det jeg i hvert fall skal nå, det er å gå på toalettet og vaske ansiktet og greie om håret og fikse meg med frokost.
Da har jeg kommet opp på rommet mitt igjen. Ikke så mye snakking inne, da familien min sover så tidlig på morgenen. Og klokka er nå cirka 6:30. Vi har fikset oss frokost, vi har fikset matpakke, og jeg har tatt med meg nå frokosten opp på rommet mitt, fordi at det er nå det er me-time. Jeg pleier å ha litt personlig me-time både morgen og kveld, og da liker jeg å stå opp litt ekstra tidlig, sånn at jeg har tid til dette her. En me-time for meg, det handler om å ta litt tid morgen og kveld av til å bare være med meg selv, til å kose meg, til å komme i gang med dagen, eller til å gjøre meg klar til å legge meg. Og morgen me-time, det består som regel av å skrive litt i bullet journalen min, det består litt av å spise frokosten min, samtidig som jeg ser på YouTube, sminke meg litt, jeg koser meg, ikke sant? Så nå skal dere få lov til å være med på me-time, som ødelegger litt av konseptet med MeTime sånn egentlig, men det går bra for en dag. En av mine absolutt favoritt-youtubere å se på om morgenen for å bli avslappet og for å komme i et bra humør, det er Selina Karine. Og hun ser på som regel når jeg har MeTime, og det bare roer meg skikkelig ned, og jeg bare digger viben hun har i videoene sine, og at det er liksom vlog-style, og nei, jeg bare digger den damen der. Og nå så jeg at hun har lagt ut en ny video for 9 timer siden, som er ganske sent i går kveld, og den rakk jeg selvfølgelig ikke å se, så da har jeg en ny video å se i dag, og det passer meg helt perfekt. God morgen. Jeg har nettopp stått opp. Jeg har rent jeg rukket, er å lage meg kaffe, litt frokost. Det er akkurat det jeg også har gjort. Jeg har fiksa en kopp te og stått opp, og ja. Bare en ting jeg kom på at jeg gjør, jeg drikker som regel te hver morgen for å komme ordentlig i gang. Det har dere fått med dere innen nå. Og på rommet mitt så har jeg faktisk bare sugerør liggende rundt, fordi at jeg drikker alltid te med sugerør, det visste dere kanskje ikke. Men det er en ting jeg pleier å gjøre, mest fordi at den er ganske varm, og den liksom blir litt kaldere gjennom sugerøret. Det er sikkert bare en teori jeg har, men... Da har jeg sett ferdig videoen til Selina og spist opp omtrent hele frokosten min. Så nå tenkte jeg egentlig jeg kunne gå over til sminke og bare høre på det her. Hele siden jeg startet med YouTube så har dere kommet med spørsmål om jeg kan vise dere hverdagssminken min. Men jeg har aldri vist dere hverdagssminkelooken min, og den er veldig simpel altså. Når jeg tenker på hverdagssminke, så tenker jeg på ikke full coverage. Men jeg går som regel med en concealer, jeg går med fint med concealeren min, jeg pudrer på litt, jeg tar litt bronzer, jeg tar litt highlight. Noen ganger så går jeg for øyenskygge, men vi får se hvor ekstra jeg er i dag. Jeg tror ikke jeg er så ekstra i dag. Men jeg bare synes sminke er kjempegøy, og jeg elsker å gå på skolen, og jeg føler at jeg har den lille ekstra selvtillitsboosten. Men selvfølgelig så finnes det også dager hvor jeg har dårlig tid, hvor jeg ikke gidder, eller hvor jeg rett og slett ikke føler for å bruke sminke, og da går jeg selvfølgelig uten. Også en ting til jeg vil nevne, det er frokosten min, og jeg vet at den ble litt innspo i dag, men det er kun fordi at jeg bare slank på et par bringebær på toppen. Det gjør jo alltid sitt. Denne frokosten her er basert på hva vi hadde i kjøleskap i dag, og baserer alltid frokosten min på hva vi har i kjøleskapet, og selvfølgelig så har vi ikke alltid bringebær. Til lunsj på skolen i dag så hadde pappa vært snill og kjøpt inn en sånn salatgreie, så den skal jeg ha med meg. Og i tillegg til det så lagde søstra mi vafler i går, så vi hadde igjen litt rester, og det er alltid koselig å ha med seg noe ekstra sånn snacks på skolen. Ok, litt dårlig lys siden vi droppet ringlighten, og heller bruker bare vinduet, men det begynner å bli lys nå. Så første jeg gjør i hverdagssminkerutinen min, det er Anastasia Deep Brow. Over til base og dekker litt sånn, her har vi da Fit Me Concealer fra Maybelline, dere vet at det er min favoritt. Etter det så skal jeg også varme opp med litt bronzer, fordi det trenger jeg veldig. Og så skal vi bare ta på litt mascara og litt lipgloss, så er vi egentlig good to go. Da er sminken ferdig, det er hverdagslooken min. Vi har bare enkel mascara på, litt highlight, litt bronzer, litt concealer, litt bryn. Ta meg til vanlig 10 minutter cirka, og jeg koser meg med det, jeg slapper meg med det, så ja. Så nå er klokka 6:50 cirka, og jeg har sittet på rommet mitt nå snart 3 kvarter og koset meg. Og vi begynner å snart bli klare for å dra på skolen. Jeg vet at jeg ikke viste hverdagssminken min sånn supernøye, så hvis dere er keen på det, så kan jeg lage en egen video på det hvis det er interessant. Jeg bare tenkte å vise dere sånn kjapt hvordan produkter jeg bruker sånn i hverdagen, og hvor lang tid det tar og så videre. Men siden vi har litt ekstra tid nå, så skal jeg re opp senga, som jeg pleier å gjøre når jeg får litt god tid. Og jeg kan også vise dere outfit of today, for jeg viste jeg ikke for nøye i sted.
Så ja, velkommen til speilet mitt, som med i omtrent alle vlogger jeg har. Så jeg tenkte bare å vise dagens outfit. Det er veldig ekstra for en skolehverdag, det skjønner jeg, men noen ganger så er jeg ekstra. Jeg går med kjoler og skjørt på skolen. Jeg gjør som jeg vil, holdt på å si, når det kommer til det. Så denne jakka her, den har dere sett tusenvis av ganger. Jeg brukte den på Gullsnutten, jeg brukte den overalt, og jeg har forresten armbåndet fra Gullsnutten ennå, så whoop. Vel, jakken er fra Bershka. Skjørtet er fra Big Book. Det er fra en sommerkolleksjon i fjor, tror jeg. Bare vanlig strømpebukse. Jeg skal ha på meg de svarte støvlettene mine. Passer til jakka. Så antrekket passer når jeg går rundt på skolen etterpå. Og så har vi den toppen her under her, med knapper. Den har helt åpen rygg, og den er bare knyttet som en sløyfe bak nakken min. Det er i tillegg ikke en topp, det er faktisk en jumpsuit. Den er fra Forever 21, og jeg er veldig fornøyd med den. Den fungerer både som jumpsuit og som trøye eller genser. Jeg bare elsker den, ok? Jeg kommer til å ha på meg ytterjakke når jeg er ute, fordi at det fortsatt er bitte lite grann kaldt ute. Som sagt så er ikke dette en vanlig vlog, så dere blir ikke med på skolen i dag, men kanskje senere. Så ja, dette er egentlig morgenrutinen min. Jeg gjør ikke så mye mer spesielt om morgenen. Jeg gjør det simpelt og greit og enkelt, og fikser meg mat og matpakke, og jeg gjør det alle andre gjør da, om morgenen, for å si sånn. Forskjellen på meg og andre når du kommer til morgenrutinen er at jeg pendler, som betyr at jeg står opp ekstremt tidlig for å få tid til alt det jeg har lyst til å gjøre. Og jeg har i tillegg me-time på morgenen, og jeg har det på kvelden, og det føler jeg er en veldig fin ting som flere burde ta med inn i rutinen dem. Jeg møter så mange grettene folk på toget og på bussen, og det, jeg vet ikke hvorfor jeg vlogger i speilet. Og det trekker så ned når noen er sånn, og det ødelegger litt dagen til folk. Det hadde tatt seg litt ekstra tid om morgenen til å bare være litt med seg selv, komme litt i gang, bli litt i bedre humør, ikke sant? Ikke være så morgengrett. Ikke bare stå opp 10 minutter før du skal dra, og være så gretten på fremmede mennesker, eller menneskene du lever sammen med, ikke sant? Det er bare et lite tips. Jeg bare synes det er så kjedelig å møte på sånne morgengrettene personer, og jeg føler at alle hadde trengt litt me-time innimellom. Ellers så er det bare jeg generelt som trenger det, jeg vet ikke. Så da er jeg klar til å dra. Nå har jeg med meg mobilen min, jeg har med nøkler, jeg har med busskort, jeg har med lommebok, jeg har med headset. Det er liksom det viktigste. Tusen takk for at akkurat du så på denne videoen. Det betyr masse for meg. Men ja, hvis du likte disse type videoene og vil at jeg kanskje skal gjøre en night routine, eller gjør deg uklar med meg, eller hva man enn kaller i videoen der, og legg gjerne igjen en kommentar hva du liker å gjøre i morgenrutinen din, som gjør at du føler deg bra og sånn, og kanskje jeg burde prøve det. Hvis du ikke er abonnert og vil se mer innhold fra meg, så gjerne trykk abonner. Du er hjertelig velkommen inn i min store familie her på YouTube. Så ja, tusen takk for at du så på. Jeg håper du får en strålende fin dag, morgen, kveld videre. Jeg skal i hvert fall ha en fin dag videre. Og så håper jeg vi ses i min neste video. Snakkes!